Jeg må bare si at jeg vanvittig glad for at jeg ikke tysker, altså. I Tyskland er det jo ingenting som funker på YouTube. Altså, min kaffeblogg i dag ble forbudt på iPhone og iPad på grund av at den inneholder musikk fra Deutsche Grammophon. Altså, det er på tide at dere får ut fingeren og stemmer Piratpartiet alle sammen, altså. For sånne helt sinnssyke ting, det kan vi ikke ha. Altså, hvis du går inn på PC-en din, så kan du spille av den videobloggen fra i morges og høre på Rodriguez sin vakre musikk. Men det går ikke an på iPhone eller noen mobile enheter. Det er ganske sprøtt, altså. Men sånn er det. Det YouTube har problemer med, med en del plateselskaper. Og altså på... Det er vel ingen som ser på YouTube på PC-er fremdeles, da. Det er jo gammeldags det. Så det vil si at hvis du ikke kan se det på mobilenheter, så får du ikke sett det. Så dagens kaffeblogg er ikke tilgjengelig for folk. På grunn av musikk av Rodriguez på Deutsche Grammophon. Nå har jeg klart å finne en annen versjon av Rodriguez sin Arnhemsk-symfoni. Så den har jeg nå lagt på nesten de samme bildene. Og så nå kommer kaffebloggen om igjen da, sånn at dere kan se den. Men altså, har du fremdeles en PC, så gå inn og hør originalen, for den er så mye finere. Jeg er bare så glad at jeg ikke er tysker, altså. Deutsche Grammophon og... Nei, nesten alle mine videoer blir forbudt i Tyskland. Det er helt sprøtt. Ha en god dag, her kommer reprise med lyd, håper jeg. Og sannsynligvis så kan den ses på mobile enheter også. For det er ingen som bruker PC-er lenger. Hvem er det som har PC-er? Det er jo sånn, da må du være hjemme, da. Hei, hva er dere der? Jeg sitter her og måler blodtrykket mitt, jeg, så... Det gjør jeg jo hver eneste morgen. Jeg bruker en sånn Withings blodtryksmåler. Og... tilkoblet iPhone-en min da. Skal vi se. Ja, det blir ikke så gale det. Det kan vi ikke si. Jeg skal avsløre resultatet litt senere. Nei, jeg kan bare anbefale en sånn Withings blodtryksmåler. Om blodet. For mindre trykk, sånn mange måter er ikke godt å si, altså, det er noen som skulle hatt litt mindre trykk i blodet. Eldste sønnen til Paco. Han har klart å rote seg opp i mye problemer igjen da, typisk han. Men det går vel bra. Men Paco er temmelig fortvilt over mange ganger. Vet du, han Sevilla, han er ikke mer enn 23 år, og så har han 4 unger med 3 forskjellige mødre. Så og så har han ikke jobb, så ja, han har jo ingen mulighet til å betale disse bidragene. Paco sier det at han, i stedet for å få seg en sønn, så burde han heller fått seg en ku, det hadde vært mer intrigspringende. Ja, hadde Paco hatt en ku, så kunne han jo solgt ost til pizzabageren. Det er jo kjent sak at mellom beinene på kuen, der henger osten. Mens mellom beinene på Sevilla henger det bare utgifter. Han var ganske fortvilt i går, eller fortvilt i situasjonen, ikke forandret, men han var litt så... Da skal du med sønner så skaffe de sånne problemer, da. Ja, når de ikke kan jobbe selv og skaffe inntektene. Han er verdens kjekkeste gutt, han ser vi, ja. Han er det. Så jeg forstår jo for så vidt at kvinnfolkene kan falle for ham, men nei, det er ikke så bra. Det er ikke så bra å bruke penger på den måten. Ja. Jeg hører det grønne partiet i Norge ute og sier hva de mener om saker og ting. Jeg er jo jævnt og veldig enige med de grønne. Jeg mener, en av initiativtagerne, han som skrev den hampeboken for Stein og Liv,
Hva var han hett? Det grønne liv, var det det han hett? Nei, det var ikke det han hett. Nei, han hette Hampel, nei, ja. Det grønne liv var en bok Stein skrev, ja. Egentlig en utrolig bra bok. Utopia forlag. Finns jo ikke lenger, du vet at Stein døde. Det er vel mange år siden, er det det, eller? Det er en god del år siden i alle fall. Det var enormt trist, for der mistet altså det grønne Norge en viktig mann. Men i dag så synes jeg at mange av disse her grønne er litt veldig ekstreme. De har til og med, de har ikke lyst til at man skal få reise frem og tilbake til Norge til en fornuftig pris. De vil at det skal være dyrt å fly. Det har vært dyrt å fly i alle år, og når det nå endelig er vår tur, så ikke rør det. Men for all del altså få vekk forurensingen, men jeg er ikke villig til å ta min del på flyene. For jeg har betalt så mye dyrt for å fly tidligere at jeg har betalt nok, jeg. La andre få betale, men selvfølgelig trenger det grønnere politikk, altså. Det gjør vi. Nei, nå begynner jeg å rote her, og det var ikke meningen å lage en kaffeblogg i det hele tatt i dag. Eneste årsaken til at jeg lager en kaffeblogg i dag, er at Ove klagte sånn på musikken i slutten. Så nå har jeg sett om jeg kan få gjort noen ting med det. Nå skal vi prøve å se. Jeg har nå importert til min iPhone Rodriguez, han, Concerto de Aranjuez. Aranjuez, det er jo den byen som ligger rett sør for Madrid, men mye mer klimavennlig til. Så det var jo til Aranjuez, kongen i Spania, flykte om vinteren for ikke fryser på slottet i Madrid. Og det er noen helt fantastiske parker og hageanlegg i Aranjuez. Har du ikke vært der, så kan den byen bare anbefales. Og nå kommer altså musikken, som du sikkert har hørt før, og den heter Aranjuez Symfonien. Så ha en bra dag, nå er det over og ut med denne her, den høge, den gjennomtrengende coverversjonen av Knockin' on Heaven's Door. Nå er det Rodriguez som teller for fremtiden. Ha en god dag.